Internettets stjerner strålte på den røde løperen under Vixen Blog Awards på Hotel Continental fredag kveld. Blant dem var programleder Jenny Skavlan, som 6 måneder på vei med sitt første barn. Hun kom uten ektemann Thomas Gullestad og sammen med venninnen Gitte Hvitt. Du, det lukter jo allerede veldig mye hårspray, og det mye konturering, sminkekonturering. Hva mer vil du si det preget av forløpig? Nei, det intenst. Men nytt for meg I år. Vi har ikke vært her før. Og så var det så kaldt, så jeg tok meg ullkjole. Og nå begynner jeg å svette I barten, så jeg begynner å angre bitt litt. Jenny, du 6 måneder på vei. Hvordan går det med deg? Det går kjempebra. Jeg vil anbefale dette. Jeg synes det helt topp. Det jo selvfølgelig veldig individuelt. Men jeg I toppform og synes det veldig, veldig stas og veldig hyggelig. Du designer jo klær. Kommer du til å eller, gjøre om klær til den lille, eller sy klær til den lille? Det kan godt hende. Men vi får vente og se. Har du avslørt om det gutt eller jente nå? Nei, det har jeg ikke. Hemmelighet? Ja. Jeg skal dele ut, jeg tror, 4 priser faktisk. Har du noen erfaring med blogging da? Egentlig ikke så veldig mye. Nei, jeg følger jo med litt grann da. Det det. Men ikke som personlig, aldri blogget selv. Det gøy å se med en gang I prisen her og sånn, så ser dere de her. Og føler at alle har lyst til å lide deg her. Sofie Elise Isaksen ble kåret til årets blogger under prisutdelingen. Nylig gjorde hun det slutt med kjæresten Robin Johansson, og hun har delt kjærlighetssorgen med leserne. Nei, jeg bare... jeg tror folk, leserne mine, føler at det godt noen å kunne relatere seg til, som faktisk ærlig å fortelle om hvordan ting når man går igjennom noe kjipt I livet sitt. Og jeg vil mye heller dele det, og at det føles litt ubehagelig enn å ikke dele det. YouTube-stjerne Pelle K var tydelig forelsket og klinte til med kjæresten Stina Bakken på den røde løperen. Hvorfor du på Blog Awards I dag? Jeg sammen med kjæresten min, Stina, som blogger. Hvor lenge dere vært sammen? Cirka 4 måneder. Blogger du noe om Pelle K? Det hender han på Singsheim på bloggen. I februar I fjor forlovet Linje Meister seg med kjæresten Olav Tvenge. Til Se og Hør forteller hun at hun ikke har kommet så langt I bryllupsplanleggingen. Denne bryllupsreise. Vi elsker å reise. Har du noe kjole da? Ikke noe kjole. Så vi får se. Vi får se hva det blir. Kanskje det blir noe av det her. Bare kjole. Men vi må jo få lov til å spørre deg, for Dennis jo en stor del av bloggen din. Og du har et mammahjerte som brenner. Blir det noen flere barn etter bryllupet litt? Skal vi se, jeg veldig fornøyd med sønnen min. Han helt fantastisk. Han skolegutt og... Det jo grunnen til at jeg står på som jeg gjør. Han en helt amazing sønn, så jeg bare tenker at jeg veldig fornøyd med. Men som da fremtidig kona til Olav, så må jeg jo selvfølgelig oppfylle hans ønsker, men foreløpig så maser han ikke, altså.